Det er tirsdag kveld, siste kveld for byfesten I Mérida.
Y que un árbol me
Muchas gracias. Festen foregikk det langt på natt. Den ble avsluttet med fyrverkeri, men siden vi ikke har noen sponsorer, så lå vi i sengen på det tidspunktet. Litt sponsorer, så skal vi sikkert holde ut litt lengre neste år. Det var noe kjekt på byfest i Merida. Nå skal vi ta også se litt på hvordan det så ut neste dag. Veldig effektiv demontering og opprydning. De begynte nok å demontere midt på natten, tenker jeg. Det er nok verdt litt, disse attraksjonene, så det er nok viktig å få de videre til neste byfest. Dere får ha en riktig god kveld. Takk for at dere så på.